svinger seg inn fra til. Hedde så rett forbi alt og alle. Forskjere opp. Veldig fint. Adolfsen med. Davidsen skyter rett ut før. Så vidt da. Holdt det med. Holdt det. Svinger inn. Den går. Åh, den går i faktisk i tvellinger, den der. Og her kommer Adolfsen alene med keeper. Skal du sette han? Du setter han til høyre. Rett på keeper. Og så lager han frispark. Få tak i den, det gjør du ikke. Kommer seg forbi keeper, legger inn, og den ballen er ut. Nesten en danse på streken, og men får den bort til slutt. Det er veldig fint mot Kvam. Kvam danser litt forbi. Får den tilbake, Kvam. Kommer alene med keeper igjen, og chipper! Nydelig! Nydelig gjort av Kvam. Og det er så bra gjort av Tilde der. Det er nesten så dreier for... Går hun rett over, rett til Arnstad. Og holdt det for nesten tak i den. Det er... Alvorsen dreier seg nesten forbi. Riese overtar. Riese alene med keeper. Og sett. Han skyter nesten mellom beina på keeper. Tvers overpassning, men Rosenborg klarer å få den. Og det er en utrolig stygg takling det der. Hva slags farge blir det her? Nipan overtar. Chippe over den til Holte. Det er fantastisk med takt. Det er et fantastisk mål! Avansere. Nordmo-ball. Veldig fint av Nordmo. Adolfsen har både 1 og 2 i ryggen der. Fint gjort til Bergmo. Bergmo kommer alene med keeper. Skal du sette denne gangen, Bergmo? Du skyter i mål! Det er 2-2 på halv. Du har Holte med seg. Holte et skip over. Rypan kommer. Det er nydelig gjort av Rypan. Det er fantastisk gjort av Nypan. Rekke venstrefotspiller. Arnstad helt alene. Det er stor sjanse for Rypan på ball. Har en fin venstre fot, skal du prøve med høyre da, du skyter med høyre, det går rett i mål! Det her har vært Nypan sin. Prøv du Alseth, Alseth alene med keeper nå, prøv å gå forbi, skyt i mål! Det er veldig, veldig fint gjort. Vi skriver 5-2 til Rosenborg. Og det der er roende. Prøv Adolfsen, det er nydelig gjort av Adolfsen. Dagere du gjør deg Fjolstad. Reitan Sunde får tak i ballen. Køler den i mål! Nå gjør det til veldig vanskelig posisjon. Når faktisk den. Går forbi keeper. Og den går dessverre for Arnstad utenfor. Det er veldig...